President, hverken FRP eller Høyre virker syndelig bekymret over lærerrekrutteringen. Men i tillegg til at mange forsvinner fra læreryrket, så har søknaden til grunnskolelærerutdanningen 1-7 gått ned med 22% i løpet av 2 år. Og det er jo ganske alvorlig. Og erfarne allmennlærere er jo heller ikke i regjeringens øyne lenger ferdige lærere. De skal jo da avskiltes fra 2025. Og det betyr jo at mange erfarne gode lærere på min og statsministerens alder kommer til å gå ut av skoleverket, kommer til å slutte. Og det har vi ikke råd til. For hvis allmennlærere presses ut av skolen samtidig som rekrutteringen til lærerutdanningen svikter, ja, så trenger de ikke 4 i matematikk for å forstå at det blir vanskelig for veldig mange skoler å få kvalifiserte lærere i årene som kommer. Statsministeren sier at han ønsker at alle skal ha kvalifiserte lærere. Det er veldig mange som ikke har det i dag. Og hva foretrekker regjeringen egentlig? Å la elevene undervises av erfarne allmennlærere som er utdannet fra før 2014, eller ukvalifisert arbeidskraft? Statsminister Solberg? President, vi foretrekker å gi barna våre det beste. Gode lærere med oppdatert kunnskap. Derfor har vi prioritert milliardbeløp til nettopp dette i denne regjeringens periode. Derfor oppfordrer vi alle kommuner, og det var ganske tidlig i dette arbeidet, så sa vi at alle kommuner må kartlegge kompetansebehovene i sin kommune. De må velge ut hvem som må ta etter- og videreutdanning for å opprettholde sin kompetanse. De må prioritere at de får muligheten til å gjøre det, slik at de fortsatt har gode lærere. Det forutsetter at norske kommuner faktisk gjør. At de setter seg ned og snakker om at her har vi x antall personer ansatt. Dette er jo et kommunalt ansvar for å ta vare på sine ansatte. For å sørge for at vi gir tilbud. Og staten betaler masse for nettopp å sørge for at alle disse blir kompetente. At vi innen 2025 så skal norske elever møte en lærer med frisk kompetanse innenfor de fagfeltene de skal undervise i. Det er viktig for å løfte kunnskapen i norsk skole. Dette er en kjærlighetserklæring til norske lærere. Vi gir dem det alle egentlig ønsker seg, oppdatert kunnskap.